deg å komme ut med det som opptaker deg på hjertet, og prøve å korrigere så godt som du kan, for vi lever jo i et samfunn der det er alt for mye informasjon, og vi blir alt for mye sannheter, blir vrengt på, og folk blir mye mer villede, eller de blir opplyste. Det har jeg opplevd mye, og nå skal jeg fortelle litt om noen av de ganger, både positivt og negativt, med min opplevelse med media. Jeg ser jo på dette som at media har sviktet som svært alvorlig. Alle vil jo si at det er politikerne som svikter oss, og det er riktig galt, men det som enda verre, etter mine oppfatt, media ikke gjør jobben sin. Det ser vi jo veldig tydelig nå. Så betalte vi jo NRK-lisens og dette her, og nå var det for noen år siden, så det er omdøyt at det er staten som betaler over 6 milliarder av disse klovnene som sitter med propagandaen. Og så har vi da TV2 og disse andre som er reklamefinansierte. Og alt er eikt mer eller mindre av kapitalkreften i verden i dag. Så derfor så fungerer ikke media lenger. Og derfor så har jeg sluttet, jeg har ikke fjernsyn engang selv, jeg har sluttet å se nyheter dagsrevy. Det ser jeg ikke lenger, for jeg vet det at jeg klarer ikke å skilje hva som er propaganda og hva som er riktig. Så derfor slutter jeg å se og bruke alternativ media, så jeg føler jeg får en mye mer nøyaktig syn. Men det var han Konrad Overdal fra Tonstad, som var også i Amerika, og var med og hjelpte til denne aircowboyen, Arvid Mæland, der han er. Jeg var jo også en av de første, så de har vist omtalt det, jeg var den første som kjøpte tre tomter av han. Jeg ble også brukt det der den gangen, at traktorseller blitt det, hadde kjøpt sånn og sånn, så jeg var også med. Jeg ble brukt å hause opp den gangen for Mæland og prosjektet han hadde i Amerika. Jeg kjøpte også en gravemaskin, og det var mye styr. Jeg så jo etter galskap og trekte meg ut, og jeg hadde jo et godt tap der da, men jeg så det var jo bare tivoli og tull jeg ble lurt der. Så dukte opp denne Konrad Overdalen. Han hadde også vært en som hadde vært med og hjelpt til og hadde tro på dette her, og gikk på disse eventyrene til Arvid Mæland. Og hadde gode tro, for da hadde det vært gjort skikkelig, så hadde det kunne vært bra. Men i medlandvis, alle klarte å få til noe, det er bare cowboy og klovn. Konrad Overdal har mistet tilliten til tidligere forretningskompis Arvid Mæland. Nå ber han Jæren tingrett tvangsinndrive 3 millioner kroner. Det fattet jo med litt interesse den saken der for meg, for jeg tenkte at når du går ut sånn offentlig, så skal jeg støtte deg, for jeg vet hvor mye media er, og lett hvordan dette kan. Så sto jeg frem dagen vel etterpå i Aftenbladet og sier at Arvid Mæland har ikke respekt for andre folks penger. Jeg visste det der, Anna. Jeg følte meg veldig igjen sånn til Konrad hadde opplevd. Han hadde prøvd å hjelpe til så godt som han kunne med dette prosjektet i Amerika, men hadde vært misbrukt og på en måte. Så derfor sto jeg frem og sa det at Arvid Mæland har ikke respekt for andre sine penger. Så kommer da denne herren TS-sjefen, og var jo den første som hadde kjøpt et lite stykke jord, og det som gjorde at jeg også var interessert, tenkte jeg, det var tog jeg som en kvalitetsstempel, at dette her Amerika-prosjektet, det må sikkert være her inne, plutselig en Arvid Mæland klarte å få til noe. Jeg ble frarådet fra flere å gå inn på dette prosjektet, men jeg synes at det var så spennende, og jeg vurderte det der henne, at jeg hadde lyst til å gi dette en sjans, og vil ikke dømme ut fra det andre sa, og det i og med at Olav Stangland hadde standet frem i Aftenblad og hadde kjøpt denne tomt, så tenkte jeg at det var mye skriveri om dette, og da tenkte jeg, det kan være det Arvid skal få til. Sjef Olav Stangland var den første som sikret seg et stykke amerikansk jord, bygde hytte på Arvid Mæland sin Norway Ranch. Nå sier han hytten. Nå eier han hytten sammen med Kvangeland. Og det er helt greit det at jeg husker den hytten der, hvordan den så ut, og han var fornøyd med dette, men jeg hadde en helt annen opplevelse av dette Arvid Mæland-eventyret og Norway Ranch. Det var tull og tøys fra ende til annen, og derfor gikk jeg ut og frarådde det. Men at jeg og Olav har ulik syn på ting, det er bare sånn, vi har forskjellige øyne. Jeg vil kalle meg det, jeg er en gründer, og jeg har funnet på mye. Så kan vi ta litt om denne hendelsen med denne steintipping, og det var i mai i 2015. Det var jo, gikk i alle riksmediene og dette herrene, og da
Og da spurer VG Olav Stangeland om en uttalelse av dette. Og da sier Olav det at han ville ikke uttale seg om en syke mann. Så etter den gangen der i mai måned der, jeg ble uttalt at Olav Stangeland sa at jeg var syke, så har jeg per definisjon vært oppfattet som syke. Det vet jeg advokaten min reagerte litt på, men det var helt lovlig å si sånne ting, og så det må man jo bare akseptere. Men i og med at Olav Stangeland han erklærte meg syke den gangen, så har det vært en sannhet. For Olav har jo greia på dette. Han som tippte steiten av frustrasjon, han har greia på dette. Jeg er jo den oppfatningen den at VG, hadde VG vært noe til et media den gangen, når Olav svarte en sånn uttalelse, så burde jo VG stilt påfølgende spørsmål. Er det slik vi skal oppføres mot syke folk i tilfelle? Hvis du mener at jeg var syk, eller hvis Olav mener jeg var syk, så burde jo absolutt VG ha stilt det spørsmål om Olav er den oppfatningen at det er slik syke folk skal bli behandlet i Norge. Men det gjorde ikke VG. Så det er derfor jeg sier det, at media generelt, du blir mer forvirret eller opplyst av dem, fordi de vinkler tingene akkurat sånn som de passer. Og det er klart at det var en vanlig mann, så hadde han aldri kunnet uttalt dette. Men i og med at Olav Stangeland uttalte det, så var det nok, da kunne det være sånn. Så går det bare den 11. mai, så står han frem i Stavanger Aftenblad. Her er Stangelands versjon. Stod der. Jeg fikk ikke noen versjon, men Stangelands versjon, den var trykt i Stavanger Aftenblad. Jeg skulle nok tenkt meg om både en og to ganger, men steindumpingen var et utløp for frustrasjon som har bygd seg opp siste 5-6 måneder, sier Olav Stangeland. Da mener jeg helt bestemt det at hadde Aftenblad vært noe tak i Aftenblad, så burde jo de da spurt, ja, hva var denne frustrasjonen som hadde bygd seg opp? Hva var det groen som hadde skjedd? Men det kom de ikke inn på. De bare, denne frustrasjonen, det synes jeg var et dårligt journalistisk arbeid fra Aftenblad, og ikke båret mer i. Når jeg skulle forstå frem det, så burde han jo utdype hva denne frustrasjonen var. Jeg vet ikke frustrasjonen var, men det skal jeg ikke utdype nå. Så dette her er med at han har ikke klarer å styre frustrasjonen sin. At Olav Stangeland, en mann som er så godt opp i året, ikke har klart å styre frustrasjonen sin, det er ganske graverende. For vi har opplevd, det er ikke alltid ganger frustrasjonen til Olav Stangeland har vært satt på prøve. Det er ikke alt som kommer med til at det var andre episoder, mange ganger små og mindre episoder som aldri kommer. De gjorde politiene melde noe, men det ble henlagt det. Denne frustrasjonen han hadde da med denne steindumpingen, det sier jo litt mer om Olav, eller hvem som er sykest av oss, innom min oppfatning. Så har du da denne voldsepisoden, da i 29. juli i 2020, med dette her, så har vi denne episoden med Norsk Miljøvernforbund, med denne her containeren og dette her med den bussen og det der styret, den gangen der. Og det var jo også noe som kom i, på grunn av det at jeg lot Norges Miljøvernforbund få gjøre dette her. Det har sin grunn i at i februar i 2020, så er dette her en omtale også milliardærer. Der, i det, også milliardærer, ja. Der i denne artikkelen her, der, jeg vet jo hva som var sant i mitt tilfelle. Men Olav, han klarte jo å vrenge dette til. På en måte, så å skrive om, eller at historien ble gjenfortalt så mange år etterpå. Og vi hadde inn et rettsforlik her, og etter et rettsforlik så skal du ikke rippe opp i gamle ting. Men på grunn av Olav nok en gang brød dette rettsforliket og pyntet på saken, og påstod vi var venner og alt det der greiene, og da stod far, vi har lov til å bygge til å tippe steiden. Og denne advokaten med feiltippet og sånn noe. Jeg reagerer på sånne ting. For det er at når du har gjort historie, akkurat som denne her TS-boken som Trygve skrev, den ble enten nedgroven eller sett fyr på. Jeg vet at det går to versjoner, men jeg sitter med det opplaget der, men det var en bok som var skreven av grunnlæren selv, og det var mange interessante ting der, så jeg forstår jo jeg avslører den for etterkommeren, men blant annet dette her at Trygve ble omtalt av Bergsaker, tror jeg det var, så han var en sjarmerende kjeltring, og det var Trygve, men han var ikke den ondskapen, jeg viste aldri det for meg. Og han var en smart kar, og tenkte annerledes han også, men
og dette her med mais og høne, og mange ting som var interessant i den boka, det er an å lese om. Og ja. Denne boka her, den ble da fjernet etter hans bortgang, og det ble skrevet en ny bok, så jeg har ikke lest den nye boka, men jeg tror ikke det var så lenge, var det i 2014 eller noe sånt, når den nye boka kom, og den forvrengte utgave av hele historien, av TS-historien. Så dette med å bruke media og plante og forme, det vet vi at Stangeland er meistra til. De har dette de kaller det for kommunikasjonsfolk og rådgivere, og hvordan de skal fremheve seg selv, og ære være deg for det. Og når du har så mye penger, sånn som denne hele artikkelen der de hadde i februar, det er sånn som jeg kaller for betalt oppdrag. For der er det rett og slett et reklameoppdrag, på en måte. For der var det så mye tull og tøys og, med Stangeland-land, og det var det ordføreren begynte å skryte av dem, og at det var med dongeribukse denne ordføreren. Det var rett og slett latterlig å lese for oss som kjenner litt mer til historien. Ja, denne seansen her må jeg også ta med. I 2010 så kom jeg bort i et kanadisk produsent i Polen, vi var på en messa der, og de drev blant annet med steinhenter, og da så jeg en steinhenter, så jeg var helt genial, og jeg tok kontakt med denne produsenten, og kjøpte inn mye utstyr fra dem i 2010, og vi kjøpte flere ting. Så i den, skal vi se hva det står her, den 12. september i 2011, så får jeg invitasjon fra den kanadiske ambassaden i Oslo, der de inviterer meg bort på grunn av hva det står her. På denne invitasjonen, invitasjon til møte for importører, distributører av kanadiske varer. Så de hadde fulgt med hva jeg holder på med Norge og Kanada, og denne bær i steinstolen, og en annen som var oppe, og de inviterte meg da bort på denne ambassaden der til Oslo. Men jeg synes det var litt langt for å reise bort, for det var ikke noe sånn formelle greier. Men det løye det at, ikke at hvis jeg var så syk, så de ville ha det til begjæren, hvorfor inviterer de da den kanadiske ambassaden bort en syk person? Det har jeg også mange ganger lurt på. Er det bare en solagesjuk, eller er det syk, som Olav sier, eller er det andre ting som ligger bak? Så det er bare en liten kuriositet og fakta, og jeg synes det er veldig moro når du leser sånne ting. For jeg vet jo at dette med å kalle folk syke og ditt og datt, det er innforstått med det at dette å kalle folk for syke og stresse de ut på mentalt og psykisk, og økonomisk, det er et våpen som er veldig mye brukt i Norge. Det har jeg vært utsatt for nå i 8 år, og vet veldig godt. Jeg var borte i det første gangen i 1999. Slik at sånne hersketeknikker, det virker alltid først og best første gangen, og når de da prøver å bruke samme verktøy en gang til på deg, så er du i grunn vaksinert for det. Du er immun mot, for du ser gjennom det. Og det er jo det vi ser nå med alt den her råd å se, at vi som har levd litt på kanten med våre kritiske og våre varslere og slike ting, vi blir jo da stemplet som både det ene og det andre. Og det må vi bare akseptere, for vi vet at vi har hele det politiske systemet, vi har myndighetene offentlige, og vi har alle med oss, eller alle imot oss, kan du si, på en riktig måte. For de liker jo ikke sånne folk som har en annen oppfatning. Eller det som skal være bestemt politisk korrekt, så de sier. Det å være politisk korrekt, det er noe faenskap, det har jeg alltid sagt. For vi kan ikke ha samme oppfatning. Det er forskjell, at folk er forskjellige, det er det som skaper mangfoldige samfunn. Hvis alle skal gå rundt og mene, tro og synes akkurat det samme, så blir det lite nyskapning. Det er et samfunn, og alle være like og tenke likt, og lære de samme bøkene, da blir det et grevla kjedelig samfunn. Og det forstår jo at pengemakt, og de vil jo ha det, for de vil jo ikke ha sånne oppbyggelere og sånne som utfordrer pengemakt, og de vil jo ha at vi skal være konsumenter og skal dirigere det på den måten. Så min klare oppfatning, skal vi vinne mot denne globalismen og kapitalistkreftene som det nå er, så må vi arbeide for hver vår kant og prøve å opplyse og ta den kampen nå, for hvis vi sitter bare og venter lenger, til slutt så går det tog, og antagelig den tog er fra oss allerede, men jeg mener på det at det er en verd å ta den kampen, for heller ta den belastningen det er å stå frem, men
lytter ikke trege etterpå og sier til hvorfor gjorde vi ikke det, hvorfor gjorde vi ikke det. Det er nå kampen står, vi ser utfordringene ellers i samfunnet, hva som skjer nå rundt i verden, og jeg vil behalde min kjempe for å behalde min frihet, og alle så ser det sånn at de vil ha friheten, de ikke vil gå som noe tralla for disse kapitalkreftene. De bør nå våkne og se det lille vinduet vi har nå fremover til å opplyse folk. For klarer vi å opplyse nok folk om denne galskapen, dette Agenda 2030 og globalismen og baksiden med dette her, og nå ser vi jo disse strømprisene, disse ISA-greiene og disse strømmålerne og alt det der greiene, at vi er borte lurt. Dette er planlagt over lengre tid, dette, sånn som dette skulle det bli. Og det økonomiske kaos som vi nå hører rundt, som vi går i møte nå med disse dyre strømrekningene, det, disse som ikke får subsidier fra staten, de får noen himla strømrekninger her. Så dette kommer til å ende i et kaos. Og dette, alt henger sammen med alt, og det ser vi disse her dyre vindmøllene er montert opp og gitt ifra oss råderetten av hele strømgreien i Norge. Og vi betaler i en dyr nettleie med dyr strøm, og den fordelen vi hadde, så har vi egentlig ikke begynt med denne vannkraft, elektrisiteten i Norge. Så er jo noen konsesjoner og noe som sier det at vannkraft, og det skulle komme av den norske befolkningen til gode. Den goden der har vi hatt lenge, men den goden der, den er nå gone. Og det ser vi jo, nå har vi jo fått kjempedyrere, etter vi har sett inn varmepumpe og elektriske biler, you name it, så, og alt skal være elektrisk, så kjører de opp prisen som skal ta livet av oss økonomisk på den måten. Dette er en del av globalismen, kapitalkreftene. Det bare begynner å spore og se. Sånn ser i alle fall jeg det. Så derfor så er det dette tidsvinduet vi har nå. Vi må bekjempe, folk må våkne seg, for hvis det er nok folk som reiser seg, og dette vil vi ikke lenger, så er det håp om å klare seg ut da. Hvis vi er bare en liten gruppe som kaller på å kjempe mot dette her, så er jeg nok mindre optimistisk at vi klarer å få til noe. Det er ikke sikkert vi får til noe likevel, men det er verdt det. For å leve et liv i dette globale agenda 2030, du skal own nothing og be happy og vet ikke hva de, altså ordslag de har. Bærekraftsmål og alt det der greiene. Jeg er ikke interessert i å leve i det systemet der. Derfor så gjør vi alt det flere nå, så gjør det alt rømmer og tøyler kan tåle, og kjempe imot, bekjempe mot dette her. Og så kan vi i hvert fall tenke etterpå at vi prøvde å gjøre i hvert fall det som var i vår makt. Så lenge en holder seg inn forbi norske lover og regler og dette her, og ikke påfører noen vold eller skade eller sånne ting, så ser jeg ikke helt hva som skal være problemet. Selvfølgelig har det vært litt ubehagelig for noen, for det, sånn er det bare i en krig. Da er det alltid litt uskyldige folk også som vil bli rammet. Men dette er en konflikt, eller en krig, eller hva det vil mot myndighetene, så må tas, noen må ta den, noen må være banebrytende her. For det er mange som har prøvd, og de aller fleste ble jo slått ned nok så hardt. Og det har jeg selv forfølt på kroppen. Men nå for å betale litt dette med media og hvor viktig media er, så er det litt å tenke på, og så får vi ta det derifra videre.